Det var nøyaktig det samme ritualet hver gang. Vi var fire, vi var klare, det var fredag. Så kom det vi alle ventet på, ei støvsky bort i veien. Der kom fatteren hjem fra jobben, det var fredag. Karsten med sin sekk, tinka vi lå glad. Broren min og jeg, vi skulle dra på butikken for å handle. Bak rattet satt min far på en grusvei i en Opel, det var fredag. Broren min og jeg satt godt i baksetet og lo. Vi skulle kjøpe sølvpillen og donna. Vi trampa inn og satte oss på benken for å vente. Og praten gikk, for her var bare kjente. Over disken i ei snor hang siste uke blad, og godteriet lyste i et skap. Bak disken sto Martin med sin penn og blåe frakk, og Maja kom med flasker opp fra kjelleren. Karsten gikk mot disken og la handleboka fram, og rypesekken fyltes opp med varer. Donald brus til oss, et par tre langpils til seg sjøl, pluss et lott som krydrer for gamle ungkarer. Og Martin kunne trylle fram ei stappa godtestrylle, og tinka fikk en smak når vi kom ut. Så dro vi fra vår landhandel, bak rattet satt min far på en grusvei i en Opel, det var fredag. Turen hjem var drøy, for bilen stoppa alltid opp på et sted hvor det var lur og deilig skygge. Tinka ble urolig, bjeffa høyt og vilt, mens Karsten og fatteren tok sin pils. Men vi i baksetet hørte ingen verdens ting. Vi var oppslukt av sølvpillen og donna. Men når det gir supermega bare husets larm, borte er butikken med sjel og sjarm. Du får'ke samme varme fra kasse nummer 10 som hos Maja og Martins landhandleri.